I 1912 fantes ikke kinoen. Ikke gymnasiet. Ikke Stabekhuset. Men stasjonen, den ble bygget så tidlig som I 1903. I 1911 var det faktisk 110.000 som brukte stasjonen. Folk kom hjem fra jobben I Kristiania om kvelden, og siden det ikke var gatelys på den tiden, hang det paraffinlampe på stasjonsveggen. Så folk lyste seg vei oppover stiene. Så enkelt var det her da det hele begynte. Da står vi foran Stabekk kino som dere alle ser, og her har jo skjedd fantastiske ting også når det gjelder Stabekk idrettsforening. Og da skal jeg ikke nevne at jeg selv vant 1 000 000 kroner ved å levere en tippelapp inn I tippekiosken her I 1996. Men jeg skal nevne hva som skjedde fra 1929 til 1935, for da var det Stabekk-revy, SIF-revyen het den. De trengte penger da også, og da arrangerte de revy her inne. Og hovedstadspressen begynte å dra ut hit, for det skjedde som det var så bra. Det dukket opp kjempetalenter, det var skribenter og skuespillere. En av dem het Jens Bukk Jensen. Han begynte her I Stabekk-revyen før han ble nasjonal stjerne. Her inne ble det ikke bare tjent penger, her ble det skapt språk. Her oppstod Stabekk-jargongen, den som preget måten folk snakket på, både her I Bærum og I deler av Oslo. Den ville kopiere oss, vet du, allerede den gang. Og det var Odd Øyen som var teatersjef. Og masse gode skribenter, Ulf Scott Christensen blant annet. Og Stabekk-jargongen var meget spesiell. Jeg skal få lov å lese et vers I arkivopptak fra 1929. Piran, skreiken, har du vært på res igjen, din harding? Snorketre skinte som et spann med møljemaling. Jeg måpte, jeg kopte, jeg begrep ei et mokk. Men Chomin bare spøtta, og så sa han, du en grukk. Kan det sies bedre? Stabekk-folk har ord I sin makt. Stabekk-folk snakker så folk forstår. Stabekk-folk snakker så folk ler.